Enda en isbre som sperrer veien min. Kompasset mitt er ødelagt. Hvilken retning nå? Jeg håper det er riktig. Hæ? Jeg ser vann der nede. Snakk om et lyspunkt i rette tid. Tett inn mot fjellsida. Det er helt rått. La meg presentere et steinalderkamera. Er det mulig å bevare freden når man kommer hjem til sivilisasjonen? Og der skal freden vare uten ende. Litt grann opphold mellom regnbygene. Jeg får kanskje komme i gang. Der! Jeg må legge meg ned. Jeg var sjansen over. Få tatt kvartet til på øyet da. Som barn så lekte vi mye indianere. Det så vi på film at de alltid satt med beina i kors. Kanskje forberedte meg denne gangen allerede på dette teltlivet. For her er det den mest behagelige måten å sitte med beina i kors. Men nå er det kjølig. Jeg skal trekke soveposen over. Så er det faktisk ganske så behagelig. Nå skal jeg teste om det stemmer det de sier at å spise det hjelper på humøret. Å, jippi! Det regner jo! Nydelig! Jeg sliter med motivasjonen i dag. Dag er dag 8. Det ligger an til å gå 2 dager over det som var planlagt for turen. Og fjellene går på kryss og tvers. Aldri i den retning jeg skal. Jeg går sør, og så går jeg nord, og så rundt noe vann. Det tar mye lengre tid enn jeg trodde. Jeg har rett og slett feilberegnet litt. Østlending, vet du. Kjenner ikke til forholdene i vest. Men jeg får tenke på at beina mine, de er fine. Jeg har ikke fått noe skade eller sår eller noe vondt. Jeg har litt strekk i lår og noe litt vondt under fotsålene, men alt er greit nok. Så jeg skal nok fullføre turen, tenker jeg. Bare komme i gang. Nå på morgenen.
solskinn på fjelltoppen, jo. Halleluja! Nå kommer dagens beste start. Få på seg kalde, våte buksebein og sokker og sko. Ta den rette da først, da. Venstre først. Å, så deilig! På min aller første tur, som jeg var sammen med min kone på Hardangervidda, nygift, så var det dagens, etter første nattens opplegg, krype inn i en kald, våt bukse. Etter den gang så har hun sagt at det var godt at vi var gift. Eller så kunne det ha endt gærent. Det er bare å få det overstått. Jeg kom ikke inn. Oi, oi. Der, ja. Der satt den, gitt. Sånn. Jeg er nødt til å gjøre noe med sekken min. Det kommer inn vann. Og det som kommer inn, det kommer ikke ut i bunnen. Så jeg er nødt til å pirke 1 eller 2 små hull, at ikke det blir vanndamme. Så posen den var våt i går. Jeg greide den heldigvis å tørke, så den er bare fuktig. Men hvis den blir skikkelig våt, så det er en dun, så den klapper sammen. Da varmer den ikke lenger. Så jeg får bare bite i det sure eplet og lage 2 små hull i det, i bunnen. Jeg tror det lønner seg. Det er i hvert fall vannemulighet hvis det blir mye. Hvis det blir stående inni der, så har den mulighet til å trekke ut. Det var da et grått, blankt fjell. Jeg tror på kartet stod det Grå Horgi. Det var jo grått. En bro! Her må vi stå over der, over denne gråhorgi. Dette er blankslipt granitt, eller noen type granitt i hvert fall. Og så rett her ved siden av hvor det renner den bekken, så går det over til noe annet. Kanskje noen type skifer eller et eller annet. Jeg elsker å gå på granitt. Det er sjelden glatt. Uansett om det er tørt eller vått, så går det fint å gå på granitt. Her var granitten. Der er skifergreia. Den er jo fin bøyd også. Deilig å kunne løfte blikket igjen og så
se litt på landskapet rundt. Ikke bare nede i hetta. Ville du hilse på? Nei. Nå må hele blokken nå. Ja, er det ikke hyrt i den? Hold i Vil du hjem, eller? Artig med dyr, pleier min kone å si. Jeg skulle gjerne sett litt mer dyr. Det har vært lite dyr her på Vestlandet. Der hvor jeg har hytte i Hallingdal, der er det alltid noe reinsdyr og litt forskjellig. Fjellrev er det også. Og stille her med dyr. Nå går faktisk stien mot vest til en forandring. Så flott! Etter hvert så må jeg gå vilt. Det ser da ut som om jeg kan klare dette. Det er litt slakere bakker.
mykere fjell. Deilig med en lettgått vei. Sikkert en gammel setevei dette her. Det er dagens første hinder i bushinga mi. Jeg må over den bekken. I Herfangsfjellet. Men jeg tror det er oppe ved innløpet til vannet. Der skal det være muligheter. Så jeg at det vaker også. Det kan være litt stri i midten. Jeg tror jeg tar lunsj her. Fiske litt. Der var det fisk. Ja, den var da pen. Det er jo bare moro. Pene fisker. Den mepsen har vært storfavoritten min i mange år. Kanskje blir den avløst nå av flue og sluk. Men den fisker vanvittig bra. Senest i år så har jeg fått det er en 2-meps, men med en 3-meps samme farge, så har jeg fått min største fisk på over 2 kilo. Så den er skikkelig bra. Det var faktisk morsomt å ha kart og kompass i hånda igjen. Og sånn et fint vann som leder meg akkurat i riktig retning. Bare velstand.
utrolig mye flott natur å se. Det er neste utfordringen min, å komme opp av Austmannegjellet. Der skal det kanskje være muligheter. Flotte fjell. Og jeg kommer meg opp her. Da tror jeg den dagen går inn som beste dagen på turen. Med både vær og mestring og alt. Yahoo! Dagens tanker om fred. Fred med andre mennesker. Bibelen sier, hold fred med alle, så langt det står til dere. Og et annet sted står det, det du vil at andre skal gjøre mot deg, skal du også gjøre mot dem. Det er et aktivt bud. Det er ikke noe vi skal la være å gjøre det som er galt. Vi skal gjøre noe godt for vår neste. Ikke alle mennesker er like lett å være sammen med. Det vil alltid være noen som er våre gode venner, og noen som ikke er så gode venner. Min svigermor, hun hadde mange ordtak, og et av dem var at til laks åt alle kan ingen gjøre det. Det er mye visdom i det. Men dersom man tror at alle er duster rundt den, da er det på tide å jobbe litt med sin egen innstilling. Jesus sa til og med, elsk deres fiender og gjør vel imot dem som forfølger dere. Og da han hang på korset, så sa han, far, tilgi dem, for de vet ikke hva de gjør. Han elsket menneskene til siste slutt. Til og med den romerske høvedsmann måtte erkjenne at han var Guds sønn. Jesus har alltid hatt fredstanke for oss. Når vi følger ham, så kan vi bli mer fredfulle mennesker som også tenker mer på andre. Jeg våknet akkurat i tide til å få med meg dette lysshowet. Jeg har tatt meg vann over huet. Jeg vet ikke over hvor mange skar og gjeld jeg har kommet meg over. Og jeg er sliten.